Nem meg gomolén. Öt meg Rastax. Ezt is tudom, Rita. Itt meg Speculum Rexax. Hogy a kaj? Yep. All right. Yeah, you come in. With my happy on me. Name it then. Pass på damage to the snake. Hvilken healer er det med meg? Spetten og Marius er med. Er det Kaelin? For snirken. For Spetten og Marius. Nice. Nå kommer healer adds ut. Jeg tar en skru. Doom på skyggen. One add, folkens. Ta et jumbo, Thunder. Ja, det er 600. Det er med siste adsa nå. Adds, folkens. Adds, folkens. Siste construct. Yes, gruppe 1, gruppe 1. Hvis du kan reste, så gjør det. Vær tidlig nå. Gruppe 1 er ferdig. Personal cooldowns. Ta ut Gruppe 2. Det tar jeg ferdig. Jeg er ikke healer cooldowns, så må du bruke pots, folkens. Tanks tar resten, dere. Tanks tar resten. Ja. Fokuser det på spots. User joined your channel. Come on. Den er Gretz. Kom igjen da. Speklum. Hopp, hopp, hopp.